Det skal være trygt å motta helsetjenester i Norge. Og det skal være trygt for helsepersonell å yte helsetjenester i Norge. Pasientsikkerhet, det er jo vern mot skade som følge av helsetjenestens ytelser eller mangel på ytelser. Og i dagens webinar så skal vi fokusere på alle de pasientsikkerhetsutfordringene som ligger i arbeidet med legemidler og legemiddelbehandling. Mitt navn er Kari Anette Os, og jeg jobber i Helsedirektoratet, og jeg skal få lov til å lose dere gjennom dagens webinar. Men først så skal vi gi ordet til helsedirektøren, Bjørn Gullvåg. Vær så god, Bjørn. Velkommen til alle dere som markerer pasientsikkerhetsdagen 2022 sammen med oss. En pasientskade vi kan unngå er alltid en for mye. Vi jobber hver dag for at pasienter og brukere skal være trygge når de mottar helsetjenester i Norge. Likevel vet vi at det å yte helsetjenester også har en iboende risiko i seg. Og legemiddelbehandling er et av høyrisikoområdene. Det ser vi på de årlige målingene av pasientskader, der legemiddelrelaterte skader alltid ligger på topp. Dette gjelder også globalt. Vi er derfor veldig glade for at Verdens helseorganisasjon har valgt akkurat trygg legemiddelbruk som tema for årets internasjonale pasientsikkerhetsdag. Bruk av mange legemidler samtidig øker faren for legemiddelskade. Dette rammer særlig personer med kroniske lidelser, eldre eller multisyke. Vi ser også at sjansen for at noe kan gå galt øker når mange er involvert i legemiddelbehandlingen, spesielt ved overgangen mellom tjenester og tjenestenivå. Mange pasienter får også legemidler som ikke er hensiktsmessig for dem. Legemiddelbehandling er komplisert, og det kan være utfordrende å optimalisere den enkeltes behandling. For at vi skal bedre pasientsikkerheten og bidra til tryggere legemiddelbruk, må vi jobbe systematisk med kvalitetsforbedring i alle deler av helse- og omsorgstjenesten, og vi må involvere pasienter og brukere. I dette webinaret skal vi høre mer om hvorfor legemidler er en trussel for pasientsikkerheten, og få eksempler på tiltak som gjøres for å øke kvaliteten. For enten du er leder eller utøvende helsepersonell, erfaren eller nyutdannet, dine valg og din kompetanse har stor betydning for hvor trygt og sikkert det er å motta helsetjenester i Norge. Fremfor alt og ikke skade, primum non nocere, har vært prinsippet fra helsetjenestens spede begynnelse. Det gjelder fremdeles. Takk til Bjørn Gullvåg for den velkomsten. Det er fjerde året at Verdens helseorganisasjon markerer Verdens pasientsikkerhetsdag. Og det var veldig, veldig velkomment at det var nettopp trygg legemiddelbruk som er tema for årets pasientsikkerhetsdag. Og da er vi så heldige å ha med oss Dr. Neelam Dhingra Kumar fra Verdens helseorganisasjon med en hilsen til oss på denne dagen. Vær så god, Neelam. Hello and greetings from the World Health Organization in Geneva. I'm truly honored to be invited to speak at this very important event. And I congratulate the organizers of this event for celebrating World Patient Safety Day, which is dedicated to the theme of medication safety and calls for action to achieve medication without harm. Every person around the world will at some point in their life take medicines to prevent or treat illness. Medicines have forever altered our ability to live with disease and generally increase the duration of our lives. Despite the positive outcomes medications have on our health, they can cause serious harm. Unsafe medication practices and medication errors, such as incorrect prescription,
or wrong use of medicine or lack of monitoring and use of substandard products are a leading cause of injury and avoidable harm in healthcare systems around the world. Medication-related harm accounts for almost 50% of avoidable patient harm in medical care, and millions of patients are harmed globally. About 1 in 20 patients suffer avoidable medication harm, and of these, 1 in 4 patients suffer clinically severe and life-threatening harm. Errors can occur at various stages of the medication use process: prescribing, transcribing, ordering, storage, dispensing, preparation, administration, and monitoring. Weak medication systems and human errors and human factors, such as fatigue, poor environmental conditions, or staff shortages, contribute to medication errors. Recognizing this huge burden of patient harm globally, medication safety has been selected as the theme for World Patient Safety Day 2022. Medication safety comprises all activities to avoid, prevent, or correct accidental injury related to the use of medicines as a therapy. The slogan "Medication Without Harm" elaborates the achievement of global vision of zero patient harm by improving medication safety. The objectives of World Patient Safety Day 2022 are to raise global awareness and advocate for urgent action to improve medication safety, to engage key stakeholders and partners, empower patients and families to be actively involved in their own care, and scale up implementation of the ongoing WHO Global Patient Safety Challenge, Medication Without Harm. There are basically 4 fundamental problems which need to be addressed to improve medication safety. The first is patients and the public are too often made as passive recipients of medicines, and they're not informed and empowered. Secondly, medicines are sometimes complex and can be puzzling in their names or packaging and lack sufficient and clear information. And then health and care workers sometimes prescribe and administer medicines in ways and circumstances that increase the risk of harm to patients. And then fourthly, systems and practices of medication are complex and often dysfunctional and can be made more resilient to risk and harm if they are well understood and designed. Actions to improve medication safety should include implementing safe medication practices across these 4 domains. During the COVID-19 pandemic, disruptions to systems and processes of care also increased medication safety risks. So countries and key stakeholders need to prioritize medication safety, develop and implement targeted action plans, and effectively manage areas where most of the harm occurs, in particular, high-risk situations, polypharmacy, and transitions of care. WHO is working with partners to provide guidance to countries and to develop medication safety technical resources to strengthen human resource capacity, and also develop mechanisms for the engagement and empowerment of patients and families to safely engage and manage in their own medication. In particular, WHO has developed a strategic framework for action, reports on the 3 key action areas, and 5 moments for medication safety as a patient engagement tool, and also a mobile application for this, and have been organizing a series of monthly webinars on medication safety this year. In addition, WHO is developing a policy brief and several medication safety solutions on specific areas and vulnerable populations to support countries. A research study has also been initiated on the global burden of medication-related harm. WHO calls upon all stakeholders to join the global campaign by organizing international, national, and local activities and events on and around 17 September and light up iconic monuments in orange to show global solidarity. So join us in achieving Medication Without Harm to accelerate the actions necessary to ensure safe medication practices. We believe World Patient Safety Day this year will create a social movement for medication safety with the involvement of all stakeholders
from the grassroots to the policymakers and governments. Thank you very much for this opportunity. Så for å kunne jobbe systematisk med pasientsikkerhet, for å kunne gjøre det trygt å ta imot helsetjenester, og gjøre det trygt for de ansatte å gi helsetjenester, og gjøre det mulig å jobbe systematisk med kvalitetsforbedring. Da må vi først forstå risikoen. Vi må forstå hva problemet er, og være enige om hva vi skal faktisk forbedre. Vi skal snart få lytte til fire fine fagfolk på dette området i samtale med min kollega Kirsti Bjerke Sætre i Helsedirektoratet. Men først skal vi se en liten film. Legemiddelrelaterte skader en av de hyppigste årsakene til pasientskader globalt over norske sykehus. Vi har ikke tilsvarende tall for kommunehelsetjenesten, men en studie viser til at hver femte innleggelse i akuttmottaket i 2019 kunne knyttes til legemiddelbruk. Vi skal i denne filmen belyse hvorfor legemidler kan være en risiko for pasientsikkerheten. Vi skal gjøre det ved å vise noen klassiske eksempler på hvordan feil kan skje. Olav har psykoselidelse, diabetes og kols. Han får regelmessig hjelp av hjemmesykepleien til å administrere legemidlene sine. Det viktig å huske på at flere sykdommer samtidig og polyfarmasi gir økt fare for legemiddelrelaterte problem. Olav tydelig oppgitt og frustrert over alle legemidlene sine. Han har i det siste følt seg mye svimmel og uvel. Han besøker sin fastlege, og legen foreslår en gjennomgang av legemiddelbehandlingen. Manglende oppfølging av legemiddelbehandling kan være risikofylt og føre til uhensiktsmessig legemiddelbehandling. Legemiddelgjennomgang en nyttig metode for å kvalitetssikre og optimalisere legemiddelbehandlingen, slik at pasientene får de legemidlene de trenger og tåler. Olav har i det siste vært mye plaget med hodepine og ønsker å kjøpe Ibux, som et smertestillende legemiddel. Farmasøyten kjenner Olav godt og vet hvilke andre legemidler Olav bruker, samt hvilke sykdommer han plaget med. Farmasøyten forteller Olav at Ibux ikke bør kombineres med andre legemidlene Olav tar fra før, men at Paracet et trygt alternativ. Han anbefaler Olav dessuten å kontakte fastlegen dersom hodepinen ikke gir seg innen noen dager. Reseptfrie legemidler ikke ufarlige og kan ikke alltid kombineres med andre legemidler. Bruk av noen typer reseptfrie legemidler kan også forverre eller være utløsende årsak til plager hos pasienter. Før Emma får et livsnødvendig legemiddel, må sykepleier Ole regne ut riktig dose og tilberede legemiddelet. Sykepleier Anne utfører dobbeltkontroll av legemiddelet og utregnet dose. Medikamentregning og tilberedning av legemidler høyrisikosituasjoner. Her det viktig med gode rutiner for å forhindre feil. Maria lei av å ta tablettene sine og forstår ikke helt hvorfor hun må ta dem siden hun føler seg helt frisk. Maria bestemmer seg for at hun ikke vil ta dem lenger. Etter en stund blir Maria dårlig fordi hun ikke har tatt legemidlene for sin hjertesvikt. Maria hentes i ambulanse. Ambulansen kjører Maria til sykehus. Manglende etterlevelse kan føre til forverring av eksisterende sykdom. Maria har et opphold på helsehus for rehabilitering etter sykehusinnleggelsen. På grunn av mangelfull legemiddelliste vet ikke de ansatte på helsehuset at Maria til vanlig får smerteplaster mot sterke smerter. Ved overganger mellom omsorgsnivå det risiko for feil eller mangelfull overføring av legemiddelinformasjon. Legemiddelsamstemning en nyttig metode for å sikre fullstendig liste over legemidler pasienten faktisk bruker. Dette var noen eksempler på feil som kan skje og nyttige tiltak som kan bidra til å øke pasientsikkerheten. Les mer om pasientsikkerhet og forebygging av pasientskader her. Som vi hørte i sted, så iverksatte WHO i 2017 satsningen Medication Without Harm.
Hovedområdene I rammeverket for Medication Without Harm risikosituasjoner, polyfarmasi og tjenesteoverganger. Det derfor disse områdene og temaene som vi har valgt å fokusere på I dagens webinar. Med meg nå så har jeg fire dyktige fagpersoner som skal hjelpe oss med å belyse problemstillinger rundt disse temaene. Så da ønsker jeg velkommen til Bent Larsen, fastlege ved Karestad Legesenter I Halden. Ane Horvei Andersen, kommunefarmasøyt I Stavanger kommune. Venke Hammer, avansert geriatrisk sykepleier fra Indre Østfold kommune. Og Lisbeth Nymoen, klinisk farmasøyt og PhD-stipendiat fra Diakonhjemmet sykehusapotek. Velkommen alle sammen. Takk. Siden dere representerer ulike yrker og ulike deler av helsetjenesten, så har jeg lyst til å starte med å stille hver og en av dere ett og samme spørsmål. Hvorfor det sånn at legemidler utgjør en risiko for pasientsikkerheten? Og da starter vi med deg, Bent. Ja, legemidler det påvirker jo kroppen på forskjellige måter. Og når man skal starte opp behandling med legemidler, så det viktig at den legen som starter gjør en del vurderinger med både hvilket legemiddel han skal velge og hvilken dosering som skal gis. For allerede på det tidspunktet så kan det skje en god del feil hvis du gjør feil vurderinger. Og det ganske mange ting som den legen nødt til å ta hensyn til. For eksempel det kanskje noe av det aller viktigste hva bruker pasienten allerede fra før av legemidler. Det viktig å ta stilling til hva pasienten har, fordi legemidler påvirker hverandre. Og hvis ikke du har kunnskap om hva pasienten har fra før, så vil du kunne få interaksjoner mellom de forskjellige legemidlene som av uheldig karakter. Så bør du også ha kunnskap om hva pasienten ikke tåler, hvis det noe pasienten ikke bør ha, noe som han allergisk for, eller har problemer med å bruke. Og så det da viktig å velge riktig legemidler. En del legemidler har litt like navn, og du må passe på hva du forskriver, så ikke du gjør noe feil der. Jeg har selv gjort det. Men og så bør man jo velge riktig dose. Det mange ting som også påvirker doseringen. Det som standarddose riktig for en del personer, men ikke for alle. Du må ta hensyn til om pasienten har nyreproblemer, om det noen problemer med lever, og det også genetiske påvirkninger som påvirker hvordan du metaboliserer legemidlene som du må ta hensyn til. Og selvsagt, sånne ting som alder og vekt må du også ta hensyn til. Og så det veldig viktig at du sørger for at pasienten har forstått hvordan legemidlet skal brukes. Hvis pasienten tar legemidlet selv, så det jo pasienten som må ha god kunnskap om dette. Hvis det andre som hjelper pasienten med doseringen, så må de ha den samme kunnskapen, for eksempel hjemmesykepleien. Og så det viktig at også andre helsepersonell som kommer I kontakt med denne pasienten også vet om hva pasienten bruker av legemidler. Så det viktig at du som lege også da oppdaterer reseptformidleren med de legemidler du forskriver, og også da fjerner de legemidler som pasienten ikke lenger skal bruke, slik at neste mann som kommer I kontakt med pasienten har informasjon om hva pasienten faktisk bruker. Så det noen andre ting. Hvis pasienten bruker multidose, for eksempel, så må du sørge for at det apoteket får endret på multidose-doseringen. Og det en del ting du selvsagt kan gjøre som lege for å forebygge disse feilene. En av de viktigste tingene jo at du, før du starter behandling, gjør oppslag I reseptformidleren, og gjerne også kjernjournal, og sjekke hva pasienten bruker. Og når vi får pasientens legemiddelliste, så vil det ha enda et hjelpemiddel og være enda tryggere. Så finnes det jo allerede automatisk interaksjonsvarsling, og det bør man jo selvsagt benytte seg av. Og så kan man også registrere, hvis man har en pasient som ikke tåler et legemiddel, så kan det registreres I kjernjournal, slik at andre også klar over det samme. Og sist men ikke minst, så har vi jo også nå etablert elektronisk kommunikasjon mellom de fleste nivåer I helsevesenet gjennom hjemmesykepleie med apotek og fastleger og sykehus, og du bør benytte deg av den elektroniske kommunikasjonsmetoden hvis du ønsker å gi beskjed til neste ledd I kjeden. Så bra. Masse bra. Kort tid. Takk. Ane, hva tenker du?
Jo, nå har vi jo hørt fra Bent her i forhold til rekvirering og det å velge rett legemiddel. Så fra kommunehelsetjenestens perspektiv så møter vi jo da de pasientene som bruker mye legemidler og som har behov for hjelp til å få inntatt de legemidlene de skal ha. Så klassiske risikosituasjoner i kommunehelsetjenesten er jo da å få istandgjort og klargjort legemidlene på riktig måte, og få administrert de til pasienten på en trygg måte. Da har vi jo mange ulike tiltak som vi har nevnt allerede så for å redusere risiko med å ha gode rutiner, med å gjennomføre nødvendig opplæring, ja, og bruke digitale verktøy der det finnes. Så tenker jeg også det å ha kunnskap om risiko, og spesielt da hvilke legemidler som utgjør størst risiko, det er jo viktig å ha for alle som er involvert i legemiddelbehandling. Så som kommune så kan det være flere som kjenner seg igjen i at vi opplever å få økt forespørsel om å gi behandling som tidligere gjerne blitt gitt i sykehussetting, men som nå ønsker å bli gitt i kommunene, som for eksempel intravenøs både behandling med legemidler og ernæring, så legemidler og ernæring gis rett i blodet, og det, da snakker vi om ganske kompleks spesialisert behandling. Og det gjør en det, gir oss en del utfordringer i kommunene da, med å sørge for at vi gjør dette på en trygg måte for å unngå pasientskader. Et annet eksempel som gjerne mange har fått med seg, en sak som var i media nylig i forbindelse med en uheldig hendelse med bruk av to blodfortynnende samtidig, hvor en pasient gikk både inn og ut av sykehus og kommunen flere ganger før det ble oppdaget at han fikk to blodfortynnende samtidig, og dessverre hadde et trist utfall da, med at pasienten døde til slutt. Og det er jo noe vi alle kan lære av, for dette er ikke en unik situasjon akkurat der dette skjedde. Det kunne like greit skjedd i en annen kommune og et annet sykehus. Så det å ta med seg de læringsmomentene som ble gjort i denne uønskede hendelsen inn i alle kommuner og alle sykehus er jo viktig for at vi alle blir bedre og unngår pasientskader. Et annet risikolegemiddel som blir mye brukt og håndtert i kommunen er jo insulin. Og det er ganske vanlig at dette blir administrert av annet personell enn sykepleier og vernepleiere. Og insulin brukes jo ved diabetesbehandling og settes rett i underhuden. Og har mange forskjellige risikoer med det. Så her har vi jo selvfølgelig nødvendige tiltak på plass med å gi opplæring, ha rutiner, sørge for repeterende ferdighetstrening. Men en kan jo aldri være helt sikker på at alle allikevel vet hvordan de skal reagere dersom det oppstår noe som må reageres på. Så det å trygge alle ansatte og gi dem nok opplæring, informasjon om risikolegemidler, hva en må være obs på, er jo veldig viktig i alle ledd. Så bra, takk. Wenche, hva tenker du å formidle rundt dette? Ja, jeg tenker at alle legemiddelrelaterte problemer hos den geriatriske pasienten handler i hovedsak ofte om en kombinasjon av det her med normale aldersendringer, sykdom som bygger seg på gjennom årene, og bruk av legemidler, og gjerne flere legemidler. Og mange ganger så er de jo utløst nettopp av legemiddelkombinasjoner, som i enkelte kliniske situasjoner tvert imot er anbefalt, på en måte. Og jeg har lyst til å ta fram et eksempel fra hjemmesykepleien, som jeg tror at veldig mange kan kjenne seg igjen i. Dette eksempelet handler om en 87 år gammel kvinne som har vært innlagt på sykehus på grunn av en forverring av hjertesvikt, og man finner også at hun har en lungebetennelse. Hun får endre litt på medisinlista si, og doseringene endres, og hun står da på en kombinasjon av blodtrykkssenkende legemidler, altså en ACE-hemmer, diuretika, altså vanndrivende, beta-blokker, blodplatehemmere, altså blodfortynning, kolesterolsenkende legemidler, og hun bruker også et legemiddel for innsovning. I tillegg så er hun satt på antibiotika for lungebetennelsen sin. Hun har også en kjent nyresvikt. Vi vet ikke riktig graden av den nyresvikten, men det står at hun har en nyresvikt, og hun har en lett kognitiv svikt. Og det her er jo en ganske typisk eksempel på en geriatrisk pasient. Alle eldre er ikke nødvendigvis geriatriske pasienter, men det er nettopp denne kombinasjonen av
flere sykdommer, bruk av flere legemidler, og gjerne også sviktende fysisk og kognitiv funksjon. Så bærer det seg ikke bedre enn at hun får en magetarminfeksjon, eller altså at hun kanskje også reagerer på penicillin og fått. Hun får diaré og blir kvalm og uvel. Økende slapp, hun blir svimmel. Metat orker ikke å innta mat og drikke som før. Og hjemmesykepleien støtter opp med flere besøk daglig for å gi hjelp i de daglige funksjonene. Og det som kanskje er litt sånn typisk her nå, er at det her å gi legemidlene, det sørger vi gjerne for, at man får de legemidlene som pasienten står på. Man setter ikke helt i sammenheng med at helsetilstanden svikter, og ikke er det lett å vite heller om det er da legemidlene i seg selv, eller om det er, som vi snakket om, en kombinasjon nettopp av sykdom og bruk av mange legemidler som gjør at denne pasienten faktisk må legges inn på sykehus med akutt nyresvikt og en høy kaliumverdi i blodet sitt. Så det ender med en sykehusinnleggelse igjen. Situasjonen oppfattes ikke der og da av helsepersonell som er ut og inn hos pasienten, og det oppfattes ikke heller inne på rapport, hvor man på en måte tenker at bør vi tenke noe rundt legemiddelbehandling, bør vi ta kontakt med fastlege for å høre litt, nå er det noe vi bør på en måte justere eller nulle ut. Hvordan skal vi forholde oss? Og det er ganske stor variasjon i kompetanse i kommunehelsetjenesten, og jeg tenker også i spesialisthelsetjenesten i forhold til den geriatriske pasienten og de utfordringene som akkurat den pasienten har da, rundt legemiddelbehandlingen. Så det her med sviktende homeostase og økt risiko for bivirkninger er absolutt et viktig tema å være klar over. Absolutt. Og et veldig godt eksempel som jeg tror kan være ganske typisk rundt om. Nå har vi fått litt fra kommuneperspektivet, og så går vi over til spesialistperspektivet da, Elisabeth. Hva tenker du? Under et sykehusopphold så er det jo også risiko for feil i forbindelse med legemiddelhåndtering og administrasjon av legemidler og observasjon av symptomer, sånn som Ane og Wenche har nevnt. Men jeg tenker jo kanskje at de største utfordringene er knyttet til forskrivning. Sånn som Bent nevnte innledningsvis, så må man jo før man forskriver legemidler til pasienter vite hva slags legemidler de bruker fra før. Og under et sykehusopphold så forskrives det jo ofte ny legemiddelbehandling, men studier viser at inntil 60% av legemiddellistene som registreres i sykehusenes journalsystemer gjenspeiler ikke det pasientene faktisk har brukt av legemidler før innleggelse. Og dette tallet med 60%, det har jo heller ikke forbedret seg til tross for stort fokus på samstemming av legemiddellister under pasientsikkerhetsprogrammet og innføring av elektroniske hjelpemidler, sånn som kjernjournal. Så jeg tenker jo at en av de viktigste grunnene til at legemidler utgjør en risiko for pasientsikkerheten i spesialisthelsetjenesten er mangelfull informasjonsflyt ved innleggelse på sykehus. Når man skal samstemme en legemiddelliste i akuttmottak for eksempel, så kreves det ofte at man innhenter informasjon fra forskjellige kilder, rett og slett fordi det er så store forskjeller i den legemiddellisten som oppgis fra de ulike kildene. For eksempel fra pasienten selv, i henvisningsnotater og i kjernejournal. Og legen i akuttmottaket har i gjennomsnitt kun 4 minutter på denne oppgaven, i akuttmottaket på grunn av det hektiske arbeidsmiljøet. Og da er det jo ikke alltid at man rekker å sjekke alle disse kildene. Men det er en kjent problemstilling at når legemiddellisten først blir registrert i akuttmottaket, så blir den en etablert sannhet når pasienten flyttes over på sengepost. Og hvis legemiddellisten som dokumenteres i akuttmottaket da ikke gjenspeiler pasientens faktiske legemiddelbruk, så kan det føre til følgefeil som følger pasienten gjennom hele sykehusoppholdet, men også etter utskrivelse potensielt. Ved utskrivelse fra sykehus så er det jo store variasjoner i kvaliteten på den legemiddellisten som dokumenteres i epikrisene, og mangelfull informasjon om hvilke endringer som er gjort i pasientens legemiddelliste under et sykehusopphold,
det kan jo føre til at det blir vanskelig for fastlege og sykehjemsleger å følge opp disse endringene etter utskrivelsen fra sykehus. Og selv om vi de siste årene har sett I flere studier at legemiddelrelaterte innleggelser vanlig I norske sykehus, så vet vi også at det veldig sjelden dokumenteres I epikrisene at innleggelsen var legemiddelrelatert. Og dette jo informasjon som veldig viktig for neste ledd I behandlingskjeden, I forhold til at det kan signalisere at til fastlegen eller til sykehjemslegen at pasienten faktisk har behov for en systematisk legemiddelgjennomgang etter sykehusoppholdet. Bra. Nå har vi vært innom de forskjellige årsakene, sånn som dere fokuserer på. Grunnen til at det redusert pasientsikkerhet, men hvem egentlig risikopasienten da, Lisbeth? Hvem det som utsatt, ekstra utsatt? Ja, under et sykehusopphold så har jo eldre og pasienter som bruker flere enn 5 faste legemidler økt risiko for at det registreres legemiddellister I akuttmottaket som ikke gjenspeiler deres faktiske legemiddelbruk. Og I tillegg så disse pasientgruppene også økt risiko for at de legges inn på sykehus på grunn av sin legemiddelbruk, altså en legemiddelatert innleggelse. Og for pasienter som følges opp av flere ulike leger eller har hyppige sykehusinnleggelser, sånn som kreftpasienter og pasienter med flere ulike kroniske lidelser, der det viktig at vi ekstra oppmerksomme I forhold til at legemiddellisten deres kan endres hyppig, og samstemming av legemiddellister kan være ekstra viktig hos de pasientgruppene. Så tenker jeg også at det viktig å ha mulig legemiddelrelatert innleggelse I bakhodet hos pasienter som bruker flere enn 5 faste legemidler og legges inn på sykehus med diffuse henvisningsårsaker, sånn som funksjonssvikt, svimmelhet og falltendens, for det ofte viser seg at kan være legemiddelrelatert. Risikopasientgrupper under et sykehusopphold, tenker jeg de pasientene som har en økt risiko I forhold til å få følger av bivirkninger og for høye doser av legemidler. Sånn som barn, hvor doseringen ofte må beregnes og legemidlene ofte må manipuleres for å kunne gi riktig dose. I tillegg kommer pasienter som ikke kan gi uttrykk for sine egne symptomer, sånn som pasienter med funksjonsnedsettelse eller demens. Og også pasienter som har som får legemidler som I høye doser kan være toksiske, altså giftige, sånn som kreftpasienter viktig å være obs på. Og I forhold til eldre og skrøpelige pasienter, så tenker jeg også at det viktig å være obs, sånn som Wenche nevnte I stad. Da kan vi bare gå videre til deg da, Wenche. Ja. Selvsagt, jeg tenker også at den geriatriske pasienten absolutt en sårbar og utsatt pasient, I tillegg til pasienter som innenfor rus og psykiatri, for eksempel, og tjenesten for funksjonshemmede har også pasientgrupper som ekstra sårbare. Jeg kjenner den geriatriske pasienten aller best, hvor nettopp det der med at de drar på seg flere og flere sykdommer, de bruker flere og flere legemidler, og man får ofte, som man sa her, ofte en ny pille, I stedet for at man kanskje får hvert symptom som dukker opp. Og det jo nettopp det her med de aldersendringene også, som vi på en måte kanskje bør gjøre oss litt mer kjent med, at hva den helt normale aldringsprosessen, liksom, og som gjør at det blir så sårbart da, når man på en måte blander sammen disse komponentene med sykdom og flere legemidler. Og vi vet jo at den geriatriske pasienten har litt sånn omfordeling I forhold til fett og væske I kroppen, som gjør at en del fettløselige legemidler for eksempel får mye lengre virketid I kroppen og litt lettere for å akkumulere, altså hope seg opp. Og ta lengre tid for å skille de ut. Og ikke så rent få står jo på nettopp legemidler som har denne her evnen her da, til for eksempel beroligende legemidler, som det såkalte benzodiazepiner, men også vanndrivende for eksempel. Og så det motsatt da, på legemidler som vannløselige, som får kortere virketid. Og kanskje vi litt lite oppmerksomme på at for eksempel smertestillende, som paracetamol inne I her, at det trenger å dosere det litt oftere, fordi de får kortere virketid.
Så det sånne ting som viktig å være klar over. Og ikke minst det her med ernæringssituasjon, hvor mange eldre sliter litt med underernæring og lav vekt, og hvor ofte standarddoser ikke passer inn, da, fordi det bør titreres etter vekt i stedet for disse faste doseringene som angis, som ofte utprøvd på friske voksne. Ja. Så jeg tenker at det å være kjent med den geriatriske pasientgruppa som jo dominerer i kommunehelsetjenesten kjempeviktig. Og den blir vel ikke mindre dominerende i tiden vi har Nei. I vente heller, så Nei. Det veldig, veldig viktig. Ja. Jeg tenker det jo verdt å nevne at legemidler de kan jo også være nyttige. Ikke ja. Sant? Vi trenger legemidler, men så det da at et høyt legemiddelforbruk øker også risikoen for farlige, men også plagsomme bivirkninger. Og så har vi jo Vi vet jo at WHO har valgt ut polyfarmasi som ett hovedområde. Du, Lisbeth, nevner jo at pasienter ved flere enn fem legemidler er ekstra utsatt i spesialisthelsetjenesten. Så da tenkte jeg å starte med å spørre deg, Bent. Hvordan kan det da være slik at når vi vet dette, så det likevel noen pasientgrupper som ekstra utsatt for uhensiktsmessig polyfarmasi? Ja, det riktig. Jeg ser jo litt da fra allmennlegesiden, når det har vært belyst litt fra institusjonssiden. Det ofte slik at når pasientene kommer med et symptom, en plage, et problem, så det veldig fort gjort også å legge til et legemiddel. I stedet for å begynne å se litt på, kan det symptomet eller det problemet skrive seg fra noe som pasienten allerede bruker? Og derfor så blir det veldig ofte til at du legger til et nytt legemiddel fordi at pasienten har et eller annet problem, eller fordi du ikke har oppnådd den hensiktsmessige effekten som du har hatt av de andre legemidlene, for eksempel blodtrykkstabletter, ved at du ikke har oppnådd nødvendig blodtrykkskontroll, så i stedet for å bytte ut et, så legger du kanskje til et nytt et i stedet. Og et annet problem jo det at vi jo ikke lenger alene om å behandle pasientene. Vi jo alltid flere med i behandlingen, og når neste lege overtar en sånn stafett, så det ofte gått såpass lang tid at man har ikke helt oversikt over hvorfor var det nå egentlig man startet opp med dette legemiddelet. Og det betyr jo at man også har problemer med å vurdere, det nødvendig? Det fortsatt nødvendig å bruke dette legemiddelet? Og det gjør jo at pasientene i stor grad blir stående på de samme legemidlene over lang tid, enda kanskje indikasjonen for å bruke det legemiddelet over for lenge siden. Og så det jo ofte slik da, at du kan få en del. Etter hvert som man blir eldre, så får man en del symptomer, plager og problemer som det kan være vanskelig å vurdere. Dette et problem som har kommet som følge av bivirkninger av legemidlene, eller det en naturlig forverring av pasientens grunnlidelse? Og det å vurdere dette ordentlig, og begynne å ta tak i det, og begynne å prøve å trappe ned legemiddelbehandling, det ofte et ganske omfattende arbeid, og du nødt til å følge pasienten ganske nøye. Du nødt til å sette opp pasienten til ekstra kontroller, du nødt til å foreta mye hyppigere oppfølging av en pasient som du holder på å ta bort en legemiddel på, enn det du ville gjort hvis du bare lot legemiddelen stå. Og i den, skal vi si, problemene som i allmennmedisin i dag, så det fort gjort at man dropper den type behandling. Mm. Ane? Ja, det jo veldig gjenkjennelig det Bent inn på fra sykehjemssiden som jeg kjenner best. Og legemiddelbehandlingen til fru Olsen på 60 år var sikkert optimal for henne når hun var 60, men når hun 80 og innlagt på sykehjem, så det ikke sikkert at det den mest optimale behandlingen hun skal ha fremdeles. Da. Så vi har hatt en masterstudent hos oss i Stavanger som har sett på bruk av psykofarmaka i våre sykehjem, og spesielt med fokus da på avmedisinering og nedtrapping og seponering av legemidler generelt, men spesielt psykofarmaka hos sykehjemspasienten, som jo den eldre, skrøpelige og gjerne demente pasienten. Og da det jo mye av det Bent nevner her, som også vi ser hos våre ansatte med sykepleierne, som gjerne ønsker å ha mer kunnskap og repetere kunnskap, mens legene sier de har kunnskapen, men de mangler verktøyene til hvordan få det til. Ha nok tid til å følge med på nedtrappningen. Virker det ikke? Eventuelt sette i gang andre tiltak og følge opp og observere pasienten i en nedtrappningsfase. At det mangler de tid og bemanning og verktøy til å få til dem. Takk. Jeg tenker at
ut fra alt det dere har sagt, vi vet jo fra før, men vi blir I hvert fall tryggere på en ting, og det at legemiddelbehandling, det komplekst, og det ingen enkel arbeidsoppgave, og det krever godt samarbeid på tvers av helsetjenesten. Hvis dere, og utfordrer dere på slutten her, til å komme med ett budskap, hva det viktigste dere ønsker at tilhørerne skal ta med seg hjem I dag, ut fra hva dere har fortalt oss? Vi starter her, og så går vi bortover rekka. Sett deg grundig inn I hva pasienten bruker av legemidler før du gjør noen nye endringer, og vurder kritisk alle legemidlene som pasienten sitter på. Anne? Jeg veldig glad I å trekke frem å ha nok kunnskap og ha forståelse om hva det vi holder på med. Og spesielt da det som risikolegemidler, ha kunnskap om risikolegemidler og hvorfor det risikolegemidler. Wenche? Ja, jeg vil også trekke frem det her med både observasjoner og vurderinger. Sett deg inn I legemiddelbehandlingen pasienten står på, og kjenn til pasientens habituelle funksjonsnivå, og ta kontakt med fastlege hvis du mistenker at det noen bivirkninger eller uheldige kombinasjoner som underveis. Lisbeth? Jeg tenker at for å klare å øke pasientsikkerheten på legemiddelområdet, så kreves det kontinuerlig arbeid fra oss alle. Så jeg tenker at det viktig å erkjenne at vi ikke I mål enda. Ja. Og det tenker jeg et veldig godt siste ord. Da sier jeg tusen takk til dere fire for en veldig nyttig samtale, og så setter jeg over til deg, Karianette. Takk for det, Kirsti, og takk til dere utrolig dyktige paneldeltakere for en ikke heisen samtale, men veldig, veldig god innsikt. Både I risikoområder og med veldig gode eksempler fra alle de ulike delene av helsetjenesten vår. Tusen takk skal dere ha. Det var veldig, veldig fint. Da skal vi snart ta en liten beinstrekk, en liten pause. Men før det så tenkte vi at vi skulle få litt aktivitet hos dere som følger webinaret. Så hvis dere finner frem smarttelefonene deres og går inn på slido.com, så har vi noen spørsmål til dere der, som vi gjerne vil at dere skal vurdere og reflektere litt over. Dere finner hashtaggen står på skjermen bak meg her, så det bare å sette inn den hvis den ikke allerede står der. Og så vil dere finne fire områder som veldig relevante og viktige å reflektere over I forhold til risiko når det gjelder legemiddelbehandlingen. Og flere av disse områdene jo belyst av vårt panel her, og ble også nevnt fra WHO I deres innledende tale på webinaret I dag. Så hvis dere ser på de fire utsagnene, så ber vi dere egentlig å stemme fram I forhold til der hvor den enkelte av dere jobber. Hva egentlig den største utfordringen der du jobber? Og så kan dere bruke litt tid på å stemme det fram, og dere kan bruke litt tid I pausen som vi skal ha etterpå, og når vi kommer tilbake etter pausen, så skal vi se litt på hvordan dere har reflektert og hvordan dere har stemt fram, sånn at vi kan få et enda tydeligere bilde av hva dere som følger webinaret tenker en stor risiko. Og det kanskje ikke så veldig overraskende at tjenesteoverganger de topper statistikken umiddelbart. Vi vet at pasientsikkerhet veldig sårbart I tjenesteoverganger, og da selvfølgelig også I forhold til legemiddelbehandlingen. Så bruk litt tid på de første 2-3 minuttene av pausen, Og så tar vi en beinstrekk, fyller opp kaffekoppen, og så ses vi igjen her om 10 minutter.
how you love me electric, like you do. Love it, how you love me electric, always you. Love it, how you love me electric, electric. I love it, how you love me a lot, love me a lot, love me electric. Baby, keep the light on for me, I'm coming home. Know I got you forever, wherever I go. I feel like I'm high. Jumping through hoops, all the wishes in the world, and I wish for you. I feel like I'm dying. Oh, and I found heaven in your eyes. Tell me it's all mine, holding on too tight. You're like a neon sign in a starless night, showing up so bright. Can't get over how you talk to me, like I'm all you ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Tripping over roses every time that you're there. I'm losing my mind. Oh, and I'm hot over the moon. You know that you got me good. I'm not even mad. I need you more than I should. I feel like I'm dying. Oh, and I found heaven in your eyes. Tell me it's all mine, holding on too tight. You're like a neon sign in a starless night, showing up so bright. Can't get over how you talk to me, like I'm all you ever gone. How you love me electric, like you do. Velkommen tilbake. Håper dere fant dere litt kaffe I pausen. Og så ser vi at det mange som har respondert på Slidon, Kirsti. Det er det. Og det kanskje ikke så veldig overraskende at det en veldig stor andel som sier at det det med tjenesteovergangene som den største risikoområdet. Og pasientene våre de ligger jo kort tid inne på sykehus, og de vandrer mellom mange ulike deler av tjenestene, så det tror jeg stemte veldig godt med det paneldeltakerne dine også snakket om, at tjenesteovergangene en veldig sårbar fase. Men polyfarmasi og risikopasienter og også det med risikolegemidler også nevnt fra dere deltakerne I forhold til hva som viktig å ha øynene åpne for. Ikke sant? Og nå har vi jo sett mye på det med risiko, og dere har reflektert litt over det med risiko for pasientsikkerheten I forhold til legemiddelbehandling. Så nå I denne delen av webinaret så skal vi jo gå mer over til å høre om gode eksempler på hvordan vi kan møte denne risikoen da, og ta den ned og forbedre praksis. Men siden det så veldig mye fokus på tjenesteovergangen her, Kirsti, og du nå skal snakke om nye nasjonale faglige råd som rett rundt svingen for å bli publisert, så vel det med legemiddelgjennomgang og samstemming, det vel to gode råd for å møte den utfordringen, det ikke det? Det helt sant, Kari Anette. Legemiddelsamstemming jo spesielt viktig I forhold til det med tjenesteoverganger. Både legemiddelsamstemming og legemiddelgjennomgang jo metoder som anbefales både nasjonalt og internasjonalt for å bidra til trygg og effektiv legemiddelbruk. I løpet av september så skal vi I helsedirektoratet publisere nasjonale faglige råd for nettopp legemiddelsamstemming og legemiddelgjennomgang. Dette vil erstatte tidligere veileder for legemiddelgjennomgang og tiltakspakker fra pasientsikkerhetsprogrammet I trygge hender 24-7. Dere skal få en liten sniktitt på skjermen nå, håper det. Og som dere ser her, så det delt inn I tre kapitler, hvor kapittel 1 retter seg mot virksomhetsledere primært, med ansvar for virksomheter hvor det håndteres legemidler, mens kapittel 2 og 3
handler mer om gjennomføring av selve metodene og retter seg primært mot helsepersonell som utøver disse metodene. Vi har snakket mye om polyfarmasi, og et av typiske tiltak I en legemiddelgjennomgang avmedisinering. Vi har vært så heldige å få med oss postdoc ved Universitetet I Oslo, Marianne Lea, til å gi oss tips om hvordan vi kan lykkes med avmedisinering. Så velkommen til oss, Marianne. Veldig, veldig fint å ha deg med, så gleder vi oss til å få gode tips fra deg. Tusen takk. En hver forskrivning av legemidler kan ses på som midlertidig. Blant annet fordi pasientens kliniske situasjon kan endre seg, og da kan også målene med behandlingen endre seg. Det bør derfor utføres en kontinuerlig nytterisikovurdering av legemiddelbehandlingen til den enkelte pasient. Legemidler som mangler indikasjon, eller hvor risikoen for legemiddelskade større enn potensiell nytte, bør avmedisineres. Og det viktigste her optimalisering og trygg legemiddelbruk, ikke akkurat hvilket antall legemidler som pasienten ender med å bruke. Avmedisinering går ut på at helsepersonell I samarbeid med pasienten trapper ned og seponerer uhensiktsmessige legemidler. Med mål om å bedre pasientens helse og livskvalitet og å forebygge bivirkninger. Avmedisinering bør vurderes hos alle pasienter, men de som kan ha spesielt nytte av avmedisinering de med kort forventet levetid og de skrøpelige for å redusere behandlingsbyrden, de eldre, spesielt eldre med demens, for de har økt risiko for legemiddelrelatert skade. Andre pasienter med risiko for bivirkninger, for eksempel de med nyresvikt. De som opplever uventet effekt for høy eller for lav av legemiddelbehandlingen. Og så det de med mange kroniske sykdommer, mange legemidler og mange leger involvert I legemiddelbehandlingen. Og også ved skifte av omsorgsnivå, for da kan det mangle en overordnet vurdering. Pasienter med dårlig etterlevelse eller der hvor pasienten selv ønsker å avslutte legemiddelbehandling også gode kandidater for avmedisinering. Og når indikasjon ikke lenger til stede, pasienten blitt frisk, så bør man selvfølgelig avmedisinere. Så bør vi også være spesielt obs på forskrivningskaskader. Det betyr at en pasient får forskrevet et legemiddel for en tilstand, og så får man en bivirkning som blir behandlet med et nytt legemiddel, og så videre. Så hvis vi kan identifisere disse forskrivningskaskadene, så de også veldig gode angrepspunkter for avmedisinering. Mange legemidler kan seponeres direkte, men det også flere legemidler som må trappes ned før de seponeres, for å unngå alvorlige eller ubehagelige seponeringsreaksjoner. Og da har vi gode hjelpemidler som kan hjelpe oss der. Faseut finnes på nett eller I bokform. Så har vi trappned.no og deprescribing.org, som gir oversikter over ulike legemiddelgrupper og tips til avmedisinering. For å lykkes med avmedisinering det avgjørende med god kommunikasjon og godt samarbeid. Pasienten og eventuelt pårørende må involveres, og også relevant samarbeidende helsepersonell. Og så det viktig å ha en klar plan for hvordan avmedisineringen skal foregå rent praktisk. Og det må være også tydelig avklart hva pasienten skal gjøre, for eksempel hvem den skal kontakte, dersom det oppstår problemer.
Tusen takk skal du ha, Marianne. Det altså så utrolig viktig at vi jobber kunnskapsbasert I alle ledd av legemiddelbehandlingen. Mm. Og det du har presentert for oss I dag, det har jo virkelig bidratt til både gode tips, men også veldig, veldig god innsikt I hva som viktig, ja. Og hva som kunnskapsgrunnlaget for å treffe gode beslutninger. Tusen takk skal du ha, Marianne. Takk. Da skal vi ta en liten tur rundt I landet vårt faktisk, og få flere gode eksempler på tiltak og intervensjoner som kan bidra til å ta ned risikoen I forhold til pasientsikkerheten innenfor legemiddelbehandlingsfeltet. I Helse Nord ved Nordlandssykehuset I Bodø så har de et spennende prosjekt som de har kalt rett inn, rett ut. Så da drar vi til Bodø. En av de vanligste årsakene til pasientskade I norske sykehus feil med legemidler. Og undersøkelser viser at I Helse Nord har 7 av 10 pasienter feil på sine medisinlister. Og medisinlister blir laget allerede når pasienten kommer inn I akuttmottaket. Og per I dag så det kun et få antall sykehus I Norge som har farmasøyt I akuttmottak. I Helse Nord forskes det I dag på effekten av å ha farmasøyt I akuttmottak. Dette gjøres I Harstad, I Tromsø og I Bodø. Som en forlengelse av dette prosjektet har de nå farmasøyt på jobb hver eneste dag I Bodø. Men hva egentlig så spesielt med en farmasøyt? Hva gjør en farmasøyt som jobber I akuttmottaket? Det viktig at medisinlistene blir riktig helt fra starten av sykehusoppholdet, og derfor legemiddelsamstemming en av hovedoppgavene til farmasøyten I akuttmottaket. Farmasøyten vil også kunne oppdage om det noen legemidler pasienten ikke burde ha. Kim Korsmo, farmasøyt ved akuttmottaket. Å få medisinlister riktig et omfattende arbeid som kan ta mye tid og involvere kontakt både med pasient og pårørende, men også andre aktører I helsevesenet. Ari Nordmann, hun var jo inne hos dere. Det hun Marlene Nordmann? Yes, du datteren til hun Kari Nordmann, ja. Så grunnen til å ringe deg fordi at hun sier at du hjelper henne med medisinene. Farmasøyten bidrar til at legemiddelbehandlingen blir spesialtilpasset pasienten sin tilstand og behov. Farmasøyten samarbeider med annet helsepersonell om legemiddelhåndtering. Farmasøyten vil også gi god informasjon til pasientene om riktig legemiddelbruk. Nå skal vi høre litt med de som har samarbeidet med farmasøyten, hvordan de synes det har vært å ha han på jobb. Det en farmasøyt I mottaket, det helt fantastisk. Det føles ut som at laget blir forsterket med en 12. Mann eller 12. Kvinne. Det å ha ekstra hender, et ekstra hode, noen som har spisskompetanse på legemidler, legemiddelsamstemming og de kanalene legemiddellister kommuniseres I helt gull for oss. Så det gjør at vi jobber mye bedre som et lag I akuttmottaket. Jeg har jobbet som kirurgslege I akuttmottaket og jobbet veldig tett på farmasøytene her. Og har opplevd det som veldig trygt å ha et ekstra hode når jeg skal ordinere medisiner og skrive medisinliste. Og det har også gjort arbeidet mitt mye mer effektivt. Så jeg har likt det samarbeidet veldig godt. Vi har også snakket med en pasient om hvordan de opplevde å få møte en farmasøyt I akuttmottaket. Det var veldig bra å bli møtt med en farmasøyt I akuttmottaket, som kunne fortelle meg å gå gjennom alle medisinene mine, og fortelle meg hvorfor jeg bruker de, og virkningene av de. Og han var veldig nøye, så nå vet jeg at medisinlista mi den helt rett. Thank you.
Så nu lurer du sikkert på, hvordan kan du få dette til i ditt sykehus? Noen suksesskriterier god planlegging i forkant av oppstart. Dette gjøres i fellesskap med akuttmottak. Man må involvere ledelse og utøvende personell, spesielt for å få utformet arbeidsoppgavene i akuttmottaket. Det veldig kjekt med en overlege som fremsnakker det å ha farmasøyt med i teamet. Dette skaper forventninger. Informasjon til alle ansatte i akuttmottaket før oppstart om hva en farmasøyt skal gjøre. Man må forstå hverandre sine roller, felles opplæring sammen med annet personell i akuttmottak, så må man integrere farmasøyten godt. Farmasøyten må virkelig være til stede der det skjer. Takk til dere på Nordlandssykehuset. Flinke folk i Bodø med gode råd på veien for å få bedre kvalitet i legemiddelhåndteringen. Jeg håper dere la merke til alle sammen de suksesskriteriene som ble nevnt. Det jo selve kjernebudskapet for alt systematisk forbedringsarbeid og også systematisk implementeringsarbeid. Planlegge godt, involvere interessentene, forankre solid, sørge for god informasjon, rolleavklaring og det å få nye arbeidsformer til å gå. Så tusen takk til dere i Bodø. I Helse Vest der har de gjort et arbeid med å identifisere de fem viktigste risikoområdene i regionen. Og legemiddelområdet en av de områdene. Rumleprosjektet det ledes av Sykehusapoteket i Vest. Og hele regionen med. Da drar vi til Stavanger i Helse Vest. Legemidler en vital viktig del av pasientbehandlingen i sykehusene. Men legemidler også den faktoren som oftest går igjen i pasientskader og uønskede hendelser. Noen ganger dessverre med dramatisk utfall for pasienten, og til stor påkjenning for pårørende og involverte. Vi vil derfor redde liv og unngå alvorlig skade og stor påkjenning dersom vi håndterer legemidlene enda bedre. Det det Rumle i Helse Vest handler om. Vi vet altså at det risiko forbundet med å bruke legemidler i den medisinske behandlingen. Men vi vet også mye som gjør oss i stand til å redusere denne risikoen. Forskning og egne undersøkelser har gitt oss kunnskap om hvilke pasientgrupper som mest utsatt, hvilke legemidler som krever størst oppmerksomhet, og hvilke situasjoner som øker risikoen. For eksempel så fant vi at mange pasienter enten ikke får legemidlet sitt, eller at det blir gitt betydelig forsinka. Et av tiltakene våre det å få på plass en påminnelsesløsning. Vi har definert noen risikolegemidler som går igjen i mange alvorlige saker. I tillegg det kjent at noen pasientgrupper særlig utsatt. Vi ønsker alle det beste for våre pasienter. Like fullt så skjer det altså utilsiktede hendelser med legemidler. Årsakene flere. Uklare ansvarsforhold når pasientene blir flyttet. Samtidighetskonflikter og stress blant medarbeidere. Mangelfulle rutiner. Legemidler som blir forvekslet. Eller feil ved utregninger eller utblandinger. I romlearbeidet så det bred enighet om å prioritere de områdene med størst fare for stor skade. Og i fellesskap så har helseforetaken i Helse Vest definert et sett med tiltak som vi sammen skal gjennomføre de kommende årene.
Målet å hindre at pasienter dør eller blir alvorlig skadet som følge av legemiddelbehandling i Helse Vest. Vi må gjøre alt vi kan for å unngå den store påkjenningen legemiddelavvik fører til for pasienter, pårørende og våre medarbeidere. Og vi må gi helsepersonell best mulig forutsetning for å håndtere legemidlene riktig. Så det vanskelig å ta vekk absolutt all tenkelig risiko, men nettopp derfor så må vi heller aldri slutte å prøve. Dette handler om tilliten til gode og trygge helsetjenester, om et godt og trygt arbeidsmiljø og om pasientsikkerhet. Og det blir aldri feil. Takk til Romle-prosjektet i Helse Vest. Og dere peker jo på noen helt sentrale områder som det finnes erfaring fra annet forbedringsarbeid i forhold til det å ta ned risiko. Det handler om å bygge kompetanse, å sikre gode arbeidsprosesser, sørge for god IKT-støtte og ikke minst forankring gjennom styring og ledelse. Så takk for at dere delte de erfaringene, og det finnes sikkert mer å lese om Romle-prosjektet hvis man googler det, det er jeg helt sikker på. Vi skal holde oss i Stavanger, men vi skal til Stavanger kommune. Og vi er så heldige å ha med oss enda Anne Horvei Andresen fra Stavanger kommune, som er kommunefarmasøyt der. Dere møtte henne i en samtale tidligere i dag. Og du skal få snakke til oss om hvilken gevinst det kan være for en kommune å ha sin egen farmasøyt for å sikre god kvalitet i det systematiske arbeidet med legemiddelarbeidet. Vær så god, Anne. Jo, takk. Det stemmer. Ja, jeg heter da Arne Håvard Andersen, skal snakke om det å være kommunefarmasøyt i Stavanger kommune. Men hva er altså da en kommunefarmasøyt, er det sikkert noen som lurer på. Så en kommunefarmasøyt, det er altså så enkelt som en farmasøyt som er ansatt i en kommune versus det å være innleid for eksempel fra et apotek eller et sykehusapotek. Og her er da et bilde av min kollega i Trondheim kommune, Astrid, som var første kommunefarmasøyten i landet i 2009. Og siden så har vi blitt nærmere vel 18 stykk nå totalt, fordelt på 15 kommuner i landet. Og flere av oss har gjort den samme erfaringen med at vi startet ut med pasientrettet tjenester og klinisk farmasi. I forbindelse med pasientsikkerhetskampanjen, som det het den gangen, og tiltakspakkene for legemiddelsamstemming og legemiddelgjennomgang i sykehjem og hjemmetjeneste. Og så er det jo sånn at som eneste farmasøyt så blir det litt vanskelig å rekke over alle pasientene i en stor kommune, så erfaringen både min og flere av mine kolleger i andre kommuner er at en gjerne må trekke seg litt mer ut av det pasientrelaterte arbeidet og heller se mer på å jobbe rundt for å ha gode systemer sånn til de ansatte i sykehjem og hjemmesykepleien og fastlegene selv kan være involvert i prosessene på samstemming og legemiddelgjennomgang. Så her et lite knippe av de oppgavene jeg da har som kommunefarmasøyt. Så for å jobbe da med å ha gode systemer på samstemming og legemiddelgjennomgang, så er det jo viktig at vi har nødvendig kompetanse hos våre ansatte, men også at vi har etablert og implementert rutiner innenfor alle områder som vi håndterer legemidler på i kommunen. Og da er det jo også viktig å følge opp at disse rutinene blir fulgt og etterleves gjennom da å gjøre revisjoner, ha ROS-analyser, egenvurderinger av virksomhetene, men også å følge med på avviksstatistikk og så se om det er områder vi kan jobbe ekstra mye med for å forbedre oss. Så jeg gjør alt da fra mer overordnet arbeid til å være nede i detaljene til å jobbe med for eksempel alvorlige avvikssaker. Der har jeg ansvar for å saksbehandle de og se på hvordan kan vi bli bedre i vår kommune for å unngå lignende uønskede hendelser igjen. Så er det jo veldig mye mer som også ligger til rollen som kommunefarmasøyt. Men det som er tilbakemelding fra mine kolleger er det at de ser på meg som en integrert lavterskeltjeneste. At kommunefarmasøyten er der og er lett tilgjengelig og er da en som har oversikt over alt som har med legemiddelbehandling og legemiddelhåndtering å gjøre i kommunen. Så det å være den røde tråden, den som passer på at legemiddelbehandling og legemiddelhåndtering er tatt med i alle tjenester, alt det vi jobber med for våre pasienter og brukere, det er da det viktigste gjerne jeg gjør som kommunefarmasøyt.
Så hvis det en kommune som mer nysgjerrig på hva kommunefarmasi og hvordan de kan bruke en kommunefarmasøyt, så ta gjerne kontakt med meg på e-postadressen min, så skal jeg hjelpe dere videre for å bli mer kjent med hva en kommunefarmasøyt kan bidra med i din kommune. Tusen takk skal du ha, Ane. Og det noe vi trenger for å få god kvalitet i legemiddelbehandlingen og få redusert risikoen for pasientsikkerheten, så det en god rød tråd. Ja. Så det synes jeg var et veldig, veldig godt bilde. Og da det å gå fra den mer sånn individrettede tilnærmingen til det å jobbe på systemnivå. Det da vi får til endring, og det da vi får til forbedring av arbeidsprosesser. Ja. Så tusen takk, og takk for invitasjonen til at alle kan ta kontakt ja. Med deg. Så det skal bli spennende å høre om en uke hvor mange mail du har fått. Sant. Takk skal du ha, takk. Anne. Da skal vi bevege oss litt lenger øst i landet og besøke Apotek 1 i Fredrikstad kommune, hvor de har erfaringer i forhold til hvordan apoteket kan bistå kommunen for å bygge nødvendig kompetanse og få gjennomført oppgavene på en kvalitetssikret måte. Vi drar til Fredrikstad. Hei. Mitt navn Heidi Skjønne Greinersen, og jeg er farmasøyt og apoteker på Apotek 1 Helsehus i Fredrikstad. Nå skal jeg fortelle litt om hvordan vi bistår Fredrikstad kommune med deres legemiddelhåndtering. Apotek 1 har levert legemidler til kommunen siden tidlig på 2000-tallet. I tillegg til dette har kommunen i stadig større grad etterspurt flere farmasøytiske tjenester i sine anbud. Dette tjenester som langt flere apotek kan bistå helsetjenesten rundt omkring i landet med. Hvert år lager farmasøyten og kommunens kvalitetsutvalg en årsplan for hvilke virksomheter som skal ha farmasøytisk revisjon kommende år. Her besluttes det også hvilke temaer som skal revideres, for eksempel dobbeltkontroll og utdeling av legemidler. Det gjennomføres årlige revisjoner i alle etater, men aldri i alle virksomheter i en og samme etat. I tillegg til å avdekke eventuelle avvik og forbedringsområder på praktiske rutiner i forhold til skriftlige prosedyrer, gir også revisjonene sykepleierne en fin anledning til å stille spørsmål knyttet til deres legemiddelhåndtering. Utover farmasøytiske revisjoner kjøper også kommunen inn ca. 100 timer med farmasøytisk rådgivning på et overordnet nivå. Her deltar farmasøyten i månedlig møte med kommunens kvalitetsutvalg. Her drøftes funn fra de farmasøytiske revisjonene, eventuelle funn av systemavvik og arbeid med skriftlig prosedyre innen legemiddelhåndtering. Videre har farmasøyten tilgang til kommunens avvikssystem, som gir henne mulighet til å dypdykke her for å se hvilke avvik som går igjen, eller om enkelte virksomheter utpeker seg. Farmasøyten har også hatt undervisningsdager for alle virksomhetslederne som har legemiddelhåndtering i sin virksomhet. Hovedfokus på slike dager deres ansvar innen legemiddelhåndtering, med hovedvekt på krav i legemiddelhåndteringsforskriften og utfordringer man kan møte innen legemiddelhåndtering. Eksempel på diskusjoner vi har hatt hvordan man løser oppgaver hvor det bare en sykepleier på vakt, og samtidig krav i prosedyren om dobbeltkontroll av en annen sykepleier. Farmasøyten har også deltatt i risiko- og sårbarhetsanalyser. Apoteket leier også ut apotekteknikere til arbeid på medisinrom hos hjemmesykepleien i bydelen. Arbeidet går ut på legging av dosetter og dagskurver, utpakking av multidoseruller, istandgjøring av smerteplaster, holdbarhetskontroll, rydding og rengjøring. Hos oss apotekteknikerne på medisinrommet 16 timer per uke, fordelt på 4 dager. I begynnelsen syntes sykepleierne at det var veldig uvant å slippe andre yrkesgrupper inn på medisinrommet, da dette tradisjonelt kun har vært tilgjengelig for sykepleierne. Vi ser imidlertid tydelig at apotekteknikkerne har i ryggmargen de rutiner knyttet til dobbeltkontroll og nøyaktighet. Nå skal vi se en kort film fra arbeid som apotekteknikkerne gjør på medisinrommet, og et intervju med virksomhetslederen for denne hjemmesykepleien. Vi har sykepleiere som har en hektisk arbeidshverdag, og vi opplever at pasientene våre blir stadig sykere. Vi ønsker å bruke sykepleierne våre og den kompetansen riktigst. Det en utfordring med å rekruttere sykepleiere, og med å bruke annen kompetanse inn på medisinrommet, så ser vi at vi frigjør sykepleietid. Sykepleiere
sykepleierne våre får mer frigjort tid til å være i pasientrettet arbeid, direkte ute hos pasientene våre. Samtidig som de også frigjøres til andre viktige sykepleieoppgaver som ingen andre kan gjøre. Det er jo det viktigste. Samtidig så ser vi at apotekteknikker får jobba i fred og ro på medisinrommet når de er her hos oss. Og det har vi stor tro på minsker risikoen for feil. Takk til Fredrikstad kommune og det arbeidet dere gjør der. Et utrolig godt eksempel på å bringe tverrfagligheten inn i legemiddelarbeidet. Det å være sykepleier i hjemmebaserte tjenester, det vet vi er veldig sammensatt og komplekst, og man skal jobbe med veldig mange ulike problemstillinger til multisyke brukere. Så det å få et ekstra blikk med ekstra god kompetanse for å sikre kvaliteten på legemiddelhåndteringen, det må jo bringe gode resultater. Så tusen takk til Fredrikstad. Da er vi nesten ved veis ende i vår lille tur. Da er vi tilbake til Oslo kommune, her hvor vi står nå, og vi skal besøke sykehjemsetaten i Oslo kommune, som er en stor etat. Det er jo sånn at en sentral tilnærming i alt forbedringsarbeid, det er å forstå problemet, forstå risikoen. Det har vi snakket om flere ganger i løpet av dette webinaret. Og man må liksom se hvor det er mulig å gjøre forbedringer, og man må bli enig om at man faktisk skal gjennomføre noen endringer. Og en av tilnærmingene til det, det er jo å følge med på de dataene man faktisk har, og har tilgjengelig. Så i sykehjemsetaten i Oslo kommune så følger de med på legemiddelstatistikken sin. Vi drar til sykehjemsetaten i Oslo kommune. Hei, jeg heter Julie Vennelbo. Jeg farmasøyt, og jeg jobber her i sykehjemsetaten i Oslo kommune. I dag skal jeg vise dere hvordan vi jobber med legemiddelstatistikk for å fremme trygg og optimal legemiddelbruk til sykehjemsbeboernes beste. Kom igjen, bli med meg! Snart skal dere få treffe noen av mine kollegaer, men først skal jeg si noe om legemiddelstatistikken. Legemiddelstatistikken baserer seg på innkjøpstall. Vi har lang erfaring med at det fungerer fint, fordi det er de legemidlene som kjøpes inn som faktisk brukes. Etter presentasjonen av tallene så setter hvert sykehjem seg konkrete mål for legemiddelbruk som de skal jobbe med det kommende året. Resultatene fra statistikken viser at vi i sykehjemsetaten totalt sett bruker mindre antibiotika, beroligende midler og vanedannende sovemidler. Dette er en ønsket utvikling. Nå står jeg utenfor kontoret til etatsoverlege Aslak Heldal Haugen. Han sitter i et møte med min farmasøytkollega Elin Trappnes, og de forbereder en sak om legemiddelstatistikk til legemiddelkomiteen senere i dag. Hei. Hei! Kan jeg forstyrre dere litt, eller? Det kan du, vet du. Kan du fortelle litt hva dere holder på med? Vi skal jo ha legemiddelkomiteemøte, og da skal vi ha en sak om legemiddelstatistikk. Mm-hmm. Vi skal se på statistikken for alle sykehjemmene samlet, for å se om, og så skal vi diskutere da, om det er, ser ut som vi følger de nasjonale retningslinjene, og det som er konsensus innenfor sykehjemsmedisin da. Aslak, jeg lurte på, kunne du si noe om hvilke tiltak som kan bli aktuelle og iverksette for våre sykehjem nå på bakgrunn av fjorårsstatistikk? Ja, optimal legemiddelbruk ute på sykehjemmene, det forutsetter jo at helsepersonellet som skal forskrive og gi medisiner og sånn, har kunnskaper. Og da må vi inn med kompetansehevende tiltak. Det kan være temaer på legenettverksmøtene, eller på møtene for kvalitetssjefene, eller webinarer. Det var jo veldig spennende å høre hvordan administrasjonen i sykehjemsetaten jobber med legemiddelstatistikk, men det som er vel så spennende er hvordan sykehjemmene jobber lokalt med statistikken. Velkommen til Ullerntunet. Nå skal vi snakke med Susanne Tranvåg Øren, som er institusjonssjef her på Ullerntunet. Hei Susanne! Hallo Julie! Hva slags nytte har du som institusjonssjef av legemiddelstatistikk? Som institusjonssjef har jeg mye nytte av det, både økonomisk og kvalitativt. For jeg synes det er superfint at vi kan
sammenlignet med de andre institusjonene, både sykehjemmet og helsehuset. For da ser vi jo hvor bruker vi mer eller bruker vi mindre, er det noen andre trender, følger vi noe som ingen andre gjør, og hva er det andre gjør som vi ikke får til, hvem kan vi få hjelp av når vi skal tenke nytt og annerledes. Og så gjennom at forbruket er jo avhengig av hvilke pasienter vi i hvert fall på helsehuset har inne til enhver tid. Og det er jo ikke nødvendigvis sånn at å bruke mye av et preparat er en dårlig ting, men det at vi får liksom skreddersydd disse statistikkene til oss, og at vi kan bruke det i kvalitetsarbeidet med legemiddel, er superfint. Og så liker jeg å vite at jeg får mye valuta for pengene også som institusjonssjef. At vi ikke sløser bort penger på medikament som vi kunne ha brukt på andre ting. Så ja, for meg er det nyttig. Jeg liker det. Da skal vi snakke med koordinerende lege her på Ullerntunet, Kristina Riis-Iden. Kristina, jeg vet at du er begeistret for legemiddelstatistikken. Kan du si litt om hvordan dere jobber med statistikken i legegruppa? Ja, det kan jeg. Vi bruker dette her i fellesskap, i faggrupper, på møter. Vi prøver å bevisstgjøre hverandre på det. Det er viktig for hele tiden å se, er det god indikasjon for å bruke medisiner? Og ikke minst er det bivirkning på medisinen vi bruker. Senest i forrige uke hadde vi faktisk et møte hvor vi så på retningslinjene ved kolesterolsenkende medisiner. Opplever du at legemiddelstatistikken faktisk fører til at legemiddelbruken til pasientene og beboerne blir mer trygg? Ja, absolutt. Dette er viktig arbeid, og det er både godt samhold mellom legene, vi er bevisst gjør hverandre, og ikke minst er dette bra for pasientene. Nå skal vi opp og snakke med Anette Alstad, som er kvalitetssjef her på Ullerntunet. Anette, kunne du ha nevnt et par eksempler på mål dere har satt dere etter gjennomgang av legemiddelstatistikk? Ja, da jeg begynte her så vi at det var en misoppfattelse i vår egen forskrivningspraksis. Så legene fortalte meg at de forskrev ganske lite sovemedisiner og smalspektret antibiotika. Og så fikk vi statistikken da i starten av året, og så vi at det var jo ikke helt riktig. Så da satte vi oss raskt som mål at vi både skulle forskrive mye mindre vanedannende sovemedisiner og følge antibiotikaveilederen på å gi god behandling, riktig behandling, ikke for mye, ikke for bredt. Jeg er veldig fornøyd med at vi klarte å halvere forskrivningen av vanedannende sovemedisiner, særlig Imovan og Sopiklon. Og så ser vi at det krever litt mer arbeid å gi mindre antidepressiva og riktig kolesterolsenkende. Nå har dere fått et innblikk i hvordan vi i sykehjemsetaten jobber med legemiddelstatistikk. Vi setter trygg legemiddelbruk høyt på agendaen, fordi sykehjemsbeboerne våre fortjener det. Takk for turen rundt i Norges land, og takk til alle dere som delte erfaringer og innsikt i hvordan dere jobber med legemiddelområdet. Jeg håper at mange ble inspirert og kanskje kjente igjen noen løsninger som dere har jobbet med hos dere selv, og at dere kan ta kontakt selvfølgelig med de som dere har hørt presentasjoner fra her for å jobbe enda mer og enda mer systematisk innenfor dette området. Flere av eksemplene adresserte jo viktigheten av gode IKT-løsninger for å ta ned risikoen innenfor legemiddelområdet. Og det er det vi skal dvele litt mer ved nå. Min kollega Kirsti, hun har med seg to flinke fagfolk på det området, og de skal snakke om viktigheten av IKT og hvordan vi kan kanskje se litt inn i fremtiden i forhold til hvordan det kan bedre legemiddelbehandlingen. Vær så god, Kirsti. Takk for det, Kari Anette. Det er som du var inne på, vi har sett mange fått nå høre om flere tiltak som gjøres der ute, og så skjer det jo en digital utvikling samtidig som dette her. Og da ønsker vi, som Kari Anette sa, å se litt inn i fremtiden. Og til å gjøre det så har vi fått med oss to erfarne, kloke fagpersoner til å se inn i glasskula, og snakke litt om den digitale utviklingen og dens betydning for legemiddelområdet. Så da ønsker jeg velkommen til Alma Mulle, postdoc ved Universitetet i Oslo,
Og til deg, Janne Kutjera Sundt, fagansvarlig for legemidler i helseplattformen. Kan ikke dere starte med å introdusere deres eget arbeid opp mot problemstillingene som vi har sett i webinaret i dag? Alma, vi starter hos deg. Takk for invitasjonen til å snakke om dette brennende temaet. Og med tanke på at det mange helsepersonell som ser på oss nå, så vil jeg innlede ved å si at det handler ikke om den enkelte helsepersonell som gjør feil. Det handler om å skape systemer som gjør det vanskelig å gjøre feil, eller med andre ord, å gjøre det lett å gjøre ting riktig. Og feilmedisinering skjer. Dette har jeg sett mye på, og pasienter blir skadet av det. Men vi må understreke at ingen helsepersonell ønsker å gjøre feil. Dette er et tema jeg har viet 4 år i doktorgraden til å forstå bedre, men også for å identifisere de risikoområdene hvor feilmedisinering skjer oftest, og hvor pasienter blir mest skadet. Og det vi har gjort i forskningen er å sette på et sånt systemperspektiv i hele legemiddelhåndteringsprosessen. Og vi har da sett de hovedårsakene til feilmedisinering, men vi har også sett på en del risikoområder. Så risikoområder vi har identifisert, en del av dem ble nevnt i dag, som for eksempel dette med utregning av legemiddeldoser ute på post, i tilberedning av intravenøse legemidler, spesielt tilberedning og fortynning av injeksjoner, og her mest på opiater har det vært skadet pasienter. Og vi har sett at det som har vært til skade hos pasientene var også håndtering av risikolegemidler. Det er de legemidlene som har størst fare for skade når de er da involvert i en feilmedisinering. Ved å analysere over 3000 feilmedisinering som er meldt inn fra sykehus i hele landet, og ved å observere i praksis, så har vi funnet at de hovedårsakene til feilmedisinering handler ikke om enkle risikosituasjoner. Det handler om at vi mangler effektive mekanismer for å forebygge feilmedisinering i alle ledd i legemiddelhåndteringen. Og dette er alt fra forskrivning til tilberedning, istandgjøring og administrering. For eksempel en forskrivning, en medisin som er forskrevet tidlig i legemiddelhåndteringsprosessen, hvis det er gjort en feil ved det, og det kan være en enkel feil som en tastefeil, eller en komma som blir glemt, da kan den feilen følge pasienten videre ut i legemiddelhåndteringsprosessen. Og når vi snakker om disse sikkerhetsbarrierer som bør være på plass for å forhindre feilmedisinering, det er selvfølgelig her teknologi kommer i bildet. Det er det vi skal snakke om, ikke sant? Så vi har også sett på en teknologi i forskningen som har for mål å forbedre pasientsikkerhet. Og dette er når sykepleiere skanner pasientarmbånd og skanner strekkoden på medisinen for å bekrefte at riktig pasient har fått riktig medisin. Og dette skjer i administreringen av legemidler. Og det vi har sett er at denne teknologien har forhindret feilmedisinering. Men hvis vi implementerer design, hvis vi gjør det enklere for sykepleiere å bruke teknologien, så kan den forhindre mange flere feilmedisinering. Bra. Jeg tenker det kickstartet det hele bra, og tok også opp igjen mange av de problemstillingene som vi har hørt om før i dag. Janne, hvordan var helseplattformen oppi dette? Du, vi håper jo at vi kan fylle ut noen av de hullene og gjerne være med på å skape noen av de sikkerhetsbarrierene som Alma har identifisert gjennom sin forskning. Og vi har jo fulgt det arbeidet hennes tett, og må si at vi kjenner veldig godt igjen både de utfordringene hun påpeker og de mulige løsningene for å komme videre. Og så er vi også veldig opptatt av at teknologi er bare en del av det som skal understøtte de gode prosessene. Helseplattformen skal innføres i spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten i hele regionen Midt-Norge. Det er et nytt journalsystem som vi tenker at både på generelt nivå, men også basert på alt som har blitt sagt tidligere i dag, er et stort pasientsikkerhetsløft i seg selv. Og vi vil kunne dokumentere i samme systemet, og alle vil kun basert på tjenestelige behov gå inn og se hva de andre har dokumentert. Så det er et stort løft i seg selv. Løsningen var tatt i bruk av Trondheim kommune i mai. Nå
Nå i november så vil St. Olavs hospital i Trondheim også gå på lufta med løsninger sammen med en håndfull kommuner i Trøndelag, og så ruller vi det gradvis ut til de andre sykehusene og kommunene i regionen i løpet av et par års tid. Det betyr at vi begynner å ha litt erfaring fra kommunehelsetjenesten allerede, og vi ser at utfordringene som er adressert her, primært fra spesialisthelsetjenesten fra Alma sin side, også gjenkjennbar i hjemmetjeneste og sykehjem og andre deler av kommunehelsetjenesten. Hvis vi kikker spesielt på legemiddelområdet, så tror vi at en av de aller største fordelene med en løsning som helseplattformen er en felles oppdatert legemiddelliste. Det vil si at alt helsepersonell som jobber i helseplattformen og har et tjenestelig behov, vil kunne se den samme lista som oppdateres i sanntid. Det er hjemmetjenesten, det er sykehjem, det er helsestasjonen, og selvfølgelig også sykehus som vil ha de samme tilgangene her. Og det opplever vi at det er veldig mange som har påpekt i løpet av hele dagen i dag, at det er overgangene vi har en stor utfordring. Vi har også en pasientportal i løsningen som heter Helsa mi, og etterhvert så vil pasientene der kunne få samme tilgang til den lista som helsepersonell ser. Og ikke minst så er vi veldig glad for at man vil få en funksjonalitet der de kan gå inn og selv kommentere på hvordan de faktisk bruker legemidlene. Og den informasjonen gjøres da tilgjengelig for alt helsepersonell som har bruk for å vite litt mer om den praktiske legemiddelbruken. Du kan si noe om at her har jeg sluttet å tatt det, her har jeg økt dosen, eller her opplever jeg bivirkninger. Og det er kjempeviktig for dem som skal behandle og styre det videre og vite. Helseplattformen har også mye beslutningsstøtte og har som mål å gjøre det rett og gjøre gode valg i hele prosessen, litt som Alma snakket om. Det hjelper ikke at vi har gode metoder for oppfølging av effekt og bivirkning hvis det er feil legemiddel som er forskrevet i utgangspunktet. Så vi må se på hele sirkelen, forordning, istandgjøring, tilberedning, administrering og oppfølging i etterkant. Vi legger selvfølgelig også til rette for lukka legemiddelsløyfe med strekkodeskanning både av pasient og legemidler. Og så er vi opptatt av en annen feilkilde som du også har snakket om, det her med utregning, legemiddelregning i praksis, og vil ha god støtte for det inn i løsningen og dokumentasjon for hvordan man har regnet ut, hvordan man har utført det, og at man har hatt en dobbeltkontroll. Elektroniske løsninger skal først og fremst støtte de gode arbeidsprosessene, og da er vi opptatt av at de som jobber ut i klinikken i hverdagen skal være med å definere problemstillingene. Hvor er det vi ser feil, hvor er det mest alvorlige feil, og hvor tror vi at teknologien kan hjelpe oss å løse det? Så det er våre kollegaer ute i klinikken som må eie problemstillingene og sammen med oss si noe om hvordan vi skal klare å løse det. Noen ganger vil det ta litt lengre tid enn vi gjør i dag. Vi tenker jo at elektroniske løsninger skal hjelpe oss at ting går fortere. I mange sammenheng går det fortere. Det blir mer struktur på ting. Men av og til så må vi investere litt ekstra tid for å få de gode resultatene og den høyne kvaliteten. Og vi er veldig glad når vi hører fra våre kollegaer i Finland som har innført Apotti, den finske versjonen av helseplattformen. Og de kan rapportere om at de har halvert antallet legemiddelhåndteringsfeil etter innføring av den løsningen. Det synes vi har vært litt ekstra tid og ressurser. Ja. Så bra. Nå har dere jo nevnt og vært innom flere teknologiske løsninger som finnes. Helseplattformen som er på en måte på vei opp og fram. Og så foregår det jo en pilotering av pasientens legemiddelliste, og så det er flere teknologiske løsninger på vei. Men nå skal jeg utfordre dere da til å se litt inn i glasskula. Hvordan tror dere sånn faktisk at den digitale utviklingen kommer til å bidra på å avlaste risikosituasjonene som vi har vært innom i dag? Alma? Ja, teknologi er, og det tror jeg vi er alle enige om, det er en del av svaret, men det er ikke svar i seg selv. For den trygge pasienten som vi er ute etter og markerer pasientsikkerhetsdagen for trygge pasienten, så er alle ledd i pasientløpet like viktige. Så det nytter ikke at vi kjenner riktig medisin i administreringen når det er i utgangspunktet en medisin som kanskje ikke burde vært forordnet.
Så derfor må vi se på den teknologiske utviklingen i sammenheng med hele prosessen. Og vi har snakket i dag om en del suksesskriterier når det gjelder risikosituasjoner og hvordan håndtere disse. Men jeg kan nevne noen suksesskriterier når det gjelder implementering av teknologi. Og her handler det om å få gode erfaringer tidlig. Å få ordnet for eksempel opp i bugs i systemet som kan virke frustrerende for helsepersonell. Og få fram brukervennlige løsninger som for eksempel mobil løsning for elektronisk kurve som skal øke fleksibilitet for helsepersonell. Og kanskje da forhindre helsepersonell til å ta og gjøres nærveier og da kanskje introdusere en ny risiko ved det. Så, men ikke bare suksesskriterier må vi fokusere på. Det som også en suksessfaktor når helsepersonell selv opplever verdi av teknologi. Dette har vi hørt i dag. For eksempel bruk av legemiddelstatistikk i sykehjemsetaten, hvor legene brukte statistikk for å optimalisere legemiddelbehandling. Og dette har vi også sett i praksis, at når sykepleiere opplevde det å skanne som en trygghet, at de opplevde at det forhindret dem å gi feil medisin til feil pasient, det de selv som valgte å bruke denne løsningen, selv om det kan til tider ta mer tid å bruke teknologi enn uten teknologi. Men når helsepersonell ser verdi i teknologi, da kan vi si at det en suksessfaktor. Og da, for å gå litt mer inn på det du spør om, hvordan kan teknologi avlaste risikosituasjoner, det avhenger av hvordan organisasjoner sørger for at teknologi blir brukt, og at den blir brukt trygt, og at den blir effektiv for helsepersonell. Og her må vi si at vi har en litt mangelfull risikoforståelse. Og dette har jeg sett etter å ha analysert mange feilmedisineringer. Og det vi opplever i dag at den teknologiske utviklingen den har gått så fort at det å utvikle kunnskap som skal støtte den har ikke gått like fort. Og vi mangler ekspertise på det å designe systemer, utstyr, som skal sørge for at det brukes trygt og effektivt. Og uten denne ekspertisen så kommer vi ikke til å kunne utnytte hele potensialet teknologi har for pasientsikkerheten. Takk. Janne? Ja, jeg jo igjen veldig enig med Alma. Det enkelt å være enig med deg. Det en god forutsetning, tenker jeg, for dere enig i hvert fall. Ja. Jeg tenker igjen tilbake til at det veldig viktig å se hele prosessen under ett. Men samtidig så har vi noen sånne nøkkelpunkter eller flaskehalser som det viktig at vi utvikler funksjonalitet som kan støtte opp under. Og vi har allerede nevnt felles legemiddelliste, eller pasientens legemiddelliste, som det heter nasjonalt. Beslutningsstøtte i forbindelse med forordning og også oppfølging av videre behandling. Beslutningsstøtte knyttet til tilberedning, standgjøring og administrering og den lukka legemiddelsløyfa. Og det helt sånn konkrete tiltak som vi tenker at her må vi få på plass i tekniske løsningene, men så det også viktig, litt som Alma sier, det må være brukbart for dem som skal jobbe med det. De må kunne se gevinstene og forstå hvorfor de skal gjøre det, og så må vi ha en form for oppfølging, så vi ser om hva det så nyttig som vi faktisk hadde tenkt det. Og da det viktig at systemene også har med seg de tankene inn når man bygger det, og også før man har begynt å fått utfordringer i det praktiske arbeidet. Vi har tre områder som vi er ekstra opptatt av i helseplattformen. Det ene at vi får en mer lukket legemiddelsløyfe og strekkodeskanning, så får vi en mye mer omfattende og strukturert dokumentasjon av legemiddelhåndteringen, spesielt når det gjelder istandgjøring og klargjøring. Det vil gjøre det mye lettere å finne ut hva som har skjedd når det har skjedd feil. Vi prøver jo å unngå feil, men vi vet at vi fortsatt vil se feilene. Hva gjør vi for å kunne hindre at dette skjer på nytt igjen? Hvordan kan vi grave oss ned i detaljene og forstå hvordan dette kunne skje? Og hvor lå risikoen hen. Et eksempel på det jo der man i dag i de aller fleste system har en manuell dobbeltkontroll ved tilsetning til infusjonsvæsken. Der vil en sykepleier eller den som utfører kontrollen gjerne bare signere på etiketten som står på infusjonsposen, og så gis det, og når posen tom, så kaster man posen, så kaster man etiketten, og da har man heller ikke noe dokumentasjon på hva som faktisk gitt.
Man har ikke dokumentasjon på utregning, man har ikke dokumentasjon på selve tilberedningen, og heller ikke hvem som har gjort det. Med nye systemer så vil det her ligge og være gjenfinnbart, og man kan bruke det for eksempel i hendelsesanalyser hvis vi har hatt alvorlig avvik. Og det har med det helt fra starten av, det tror vi veldig viktig. Så har vi også mulighet til å ta ut rapporter på en helt annen måte enn det vi har gjort. Vi kan se på kvaliteten av arbeidet vårt i tallmaterialet, rett og slett. Vi har alltid kikket på avviksmeldinger, pasientskader, nestenuheld og så videre. Men nå kan man gå dypere inn i det, og man kan analysere varsel knyttet til hvordan man jobber. Man kan se på interaksjonsvarsel, eller man kan se for sykepleierbyten på varsel knyttet til manglende strekkodeskanning. Da kan vi se hvor ofte skjer det, er det noen avdelinger det skjer oftere, er det tidspunkt på dagen som man har større problemer, kan man kanskje gå ned og finne ut at her funker ikke skanneren, det kan være så enkelt som det. Her er det for langt imellom medisinrom og pasienten, så gå inn og se på detaljene rundt det. Og ikke bare vil vi kunne få tall på hvor mange varsel som popper opp i løsningen, men vi kan se hvor ofte helsepersonell da faktisk tar dem til følge, og når de ikke tar hensyn til. Og da kan man se hvorfor man velger å ikke ta hensyn til varslet. Og det tenker jeg kjempeviktig for å unngå det vi kaller varselfatig, det at helsepersonell bombarderes med gode tips og råd om hva man skal gjøre og ikke gjøre, og så ender man med ikke å se på noen av dem, men bare klikke dem bort, og så har man heller innført en falsk trygghet i systemet enn å gi støtte til dem som skal ta beslutningene. Og så har jeg en liten ting til som jeg har lyst til å si, og det er legemiddelstatistikk som vi fikk så forbilledlig presentert fra Oslo kommune. Det er jo flott at de klarer å jobbe med innkjøpsstatistikk. Med denne måten å dokumentere legemiddeladministrering på, så vil vi også kunne se hvordan pasienten faktisk har brukt legemidler. Vi vil ha all statistikk til inneliggende pasienter ned på individnivå, og kan veldig kjapt se hvilke effekter en endring i adferd eller forbedringstiltak har på den faktiske forskrivningspraksisen. Så det tror vi også er veldig viktig. Jeg tror man enig om at vi har tro på den digitale utviklingen. Såpass tro at tiden raser nesten fra oss her, men hvis dere helt sånn kort kan svare på spørsmålet, dere har vært innom det, men hvis dere kan utdype det litt mer, hva er det som må være på plass for at digitale utviklingen skal faktisk være med å avlaste risikosituasjonene, og hvordan tror dere at det vil utfordre helsepersonell og ledere? Janne? Ja, jeg vil jo tilbake til det her med at det ikke er teknologien som er viktig, men det er å klare å understøtte de gode arbeidsprosessene for helsepersonell. Forutsetning tror jeg er at vi klarer å involvere sluttbrukerne, altså dem som skal være der ute og jobbe med pasientene helt fra starten av, i å få en løsning som er tilpasset og som dekker deres behov. Så må vi bruke mye tid på forberedelse, forklare hva er det som kommer, og hvorfor kommer det. Alle ansatte som skal bruke løsninger, og det er mange flere enn vi tror, må få en grundig opplæring, og så ser vi at det er utrolig viktig at man får tid til å trene seg selv før man skal ta teknologien i bruk. Det hjelper ikke at Alma har satt og vist meg hvordan jeg skal gjøre det hvis jeg aldri har satt og knottet på tastaturet selv. Jeg er nødt til å ha det i fingrene når jeg skal begynne å bruke det i aktiv pasientbehandling. Vi er opptatt av at nasjonale løsninger skal være godt koordinert og forutsigbart for helsetjenesten, blant annet i forhold til reseptformidleren, og at vi hjelper satt å rydde opp der en dugnadsånd. Gevinster må være helhetlig og tydelig forståelig for alle, og så må vi sørge for at vi har et mål om å videreutvikle løsninger til beste for alle allerede før vi tar det inn i bruk, så være en plan for optimalisering. Så bra. Alma, har du et kort budskap for å fylle ut det Janne sa? Ok. Nei, men det viktigste for det som må være på plass for å implementere trygt teknologi er når vi tenker på at teknologi må gi verdi. Og hvordan skal vi vite om teknologi har gitt verdi hvis ikke vi evaluerer det? Så definitivt fokus på å evaluere teknologi, både ved å måle effektene, men også måle erfaringene helsepersonell har hatt med bruken av teknologi. Så bra. Tusen takk for veldig mange gode, kloke tanker og refleksjoner. Og så setter jeg over til deg, Kari-Anette.
Takk for det, Kirsti, og takk til dere for en utrolig god og innsiktsfull samtale rundt et ganske vanskelig tema. Da. Vi ba dem jo se inn i krystallkula. Og det ikke det enkleste. Det ikke det enkleste. Men jeg tror mange har fått gode refleksjoner med seg fra den samtalen som dere har hatt. Og så det jo sånn da, at vi kan ikke stoppe ved en samtale. Vi kan bli inspirert. Men det veldig, veldig viktig at den samtalen faktisk fortsetter. At dere tar med dere ting både fra denne samtalen og fra andre ting dere har hørt i dette webinaret for å bidra til systematisk kvalitetsforbedring innenfor legemiddelområdet. Og da har vi lyst til å prøve oss på en Slido igjen, ikke sant, Kirsti? Vi har lyst til at dere skal ta fram telefonene deres, koble dere på slido.com og sette inn ett ord. Ett ord, og det litt vanskelig da, til norsk helsepersonell, å be dem komme med ett ord. Kanskje det den største utfordringen. Men finn fram ett ord og skriv det inn som beskriver det dere vil ta med dere fra dette webinaret inn i en samtale med lederen deres, med en kollega, som skal bidra til bedre kvalitet innenfor pasientsikkerhetsområdet, knyttet til legemiddelområdet. Og her ser vi, her popper det inn med ord, Kirsti. Og vi skal la den ordskyen få lov til å vokse litt grann. Et par minutter skal den få lov til å vokse, og mens den vokser så kan vi jo takke litt. Vi har noen å takke. Det har vi, for det har vært utrolig mange dyktige fagfolk som har bidratt inn i utviklingen av programmet til dette webinaret, og til innholdet i den animasjonsfilmen som vi viste innledningsvis i dagens sending. Så tusen takk til dere alle for at dere bidro, både selv med innlegg, med å strukturere programmet og med å tipse oss om gode forelesere og gode prosjekter som vi kunne presentere på dagens webinar. Det sånn at dette webinaret, opptaket av dette webinaret, det vil vi legge ut på nettsiden i tryggehender247.no i løpet av uken, og da vil vi også ta ut alle de filmene som dere har sett i dag, sånn at de kan brukes for seg, hvis dere finner det spesielt nyttig der hvor dere jobber. Og når sendingen over, så vil det plinge inn en mail i innboksen deres, og da håper vi dere tar dere tid til å svare på den. Det en kort liten questback i forhold til nytteverdien og hvem vi har hatt med oss på webinaret i dag. Og så det viktigste ved den mailen. Det et åpent felt på slutten der, hvor vi ber dere tipse oss om gode ressurser, om artikler, om prosjekter, om mange ulike tiltak som vi kan bidra med å publisere på vår nettside, sånn at enda flere får del i de. Det gleder vi oss til, Kirsti, å se hvordan det Absolutt. Går. Absolutt. Vi har troa på det å dele med hverandre. Det et av nøkkelkriteriene. Det det er det. Men da tror jeg vi går tilbake til ordskyen vår. Og her det jo mange, mange ord som vi kjenner igjen fra både eksemplene og fra de faglige innleggene i dag. Legemiddelsamstemming, Kirsti, da blir vel du glad? Jeg ser at både legemiddelsamstemming og legemiddelgjennomgang lyser veldig opp her. Så det viser kanskje at det på tide at vi får publisert våre nasjonale faglige råd som kan da hjelpe tjenesten å få dette gjennomført. Det ikke lenge til. Det rett rundt svingen. Det rett rundt svingen, ja. Så ser vi også at det med kompetanse og kunnskap, dere nevnte det jo i den siste samtalen, at teknologi ikke løsningen i seg selv, og det å være kompetent og ha kunnskap nok til å kunne bruke den på en god måte, det jo helt vesentlig. Og ikke minst riktig kompetanse på rett sted veldig viktig. Mm. Så vi ser at dere det blir mange gode samtaler om helt sentrale temaer i dagene som kommer ute i tjenesten, og så gleder vi oss til å få innspill fra dere i forhold til enda flere ressurser som vi kan bidra til å spre ut i landet og i hele helsetjenesten. Men vi skal jo ikke slutte å snakke om pasientsikkerhet og legemiddelområdet fordi om akkurat dette webinaret og pasientsikkerhetsdagene over, Kirsti. For i november
nærmere bestemt 24. og 25. november. Da det den årlige pasientsikkerhetskonferansen, og i år så skal den igjen bli fysisk, at vi kan samles på The Cube med viktige plenumsforedrag og med nesten 30 parallellsesjoner. Og der vil vi også ha fokus på legemidler, Kirsti. Jeg veldig glad for at i år en egen parallellsesjon om nettopp legemidler. Og her det faktisk på oppfordring av tidligere deltagere og dere der ute i tjenesten, som har forespurt et særskilt tema, og det vanedannende legemidler. Så vi vil trekke denne dagen videre inn i den sesjonen. Så gå inn på pasientsikkerhetskonferansen.no, les om konferansen, både om plenumsprogrammet og om de ulike parallellene. Meld dere på. Det blir plass til mange flere samtaler på pasientsikkerhetskonferansen om legemiddelfeltet og også andre risikoområder som viktig å adressere i forhold til pasientsikkerheten. Så oppfordringen egentlig, meld dere på. Og tusen takk for at dere fulgte dagens webinar. Takk for at dere svarer på den mailen som dere får i inboxen deres om noen minutter. Og så håper vi at vi ses på Gardermoen på The Cube 24. og 25. november. Takk for i dag. Fra denne scenen skal vi gjennom foredrag og samtaler høre hvordan vi best kan jobbe med pasientsikkerheten. Vi skal blant annet høre hva forskningen sier, for eksempel fra professor Karina Aase ved Share-senteret på Universitetet i Stavanger. Vi skal få personlige historier fra ansatte og brukere av helse- og omsorgstjenester. Og vi skal få innledere som Dr. Amar Shah fra East London Health Foundation Trust og Simon Tullock fra Dansk Selskap til å hjelpe oss å forstå hvorfor endring så vanskelig, men helt nødvendig. Og foran oss skal det være plass til 2500 deltakere. I dette området vil dere kunne hente inspirasjon gjennom møter og samtaler med mange ulike utstillere. Det vil også være masser av plass til å ha gode samtaler og utveksle erfaringer om hvordan vi skaper trygge og sikre tjenester. Dette et av rommene for de nesten 30 forskjellige parallellsesjonene på pasientsikkerhetskonferansen. Og det her du kan fordype deg i de temaene som du interesserer deg aller mest for. Det vil være temaer som arbeidsmiljø og pasientsikkerhetskultur og forbedringsverksted for viderekommende og nybegynnere. Og et nytt tema for pasientsikkerhetskonferansen som vi vet veldig mange interesserer seg for, det implementering. Og så det de temaene som dere vil kjenne igjen også. Det legemidler, antibiotika og simulering. Etter 2 år med heldigitale arrangementer gleder vi oss til å møte alle dere med interesse for pasient- og brukersikkerhet og kvalitetsforbedring her fysisk 24. og 25. november. Og har du ikke meldt deg på enda, så gjør det nå. Sammen så skaper vi forbedring.